Jeg sluttet å røyke en gang. Sånn en kort periode. Da hadde jeg sittet i 4, 5, 6 timer kanskje med verdens mest delikate flue og bindi og lima fjær. Den lyden når gloa datt ned fra sneipen og ned på den flua, da pelmet jeg røykpakka i veggen altså, og tenkte, f***en, aldri mer røyking. Så bestemte jeg meg for å prøve den brandskadde flua, og jeg har aldri fått så mye fisk. Så da gikk det dårlig.